Og sånn sett så vet jeg jo at livet mitt kunne ha tatt alle mulige andre vendinger enn å leve av å skrive. Men når det sagt, så husker jeg jo veldig tydelig allerede fra jeg begynte å lære å skrive, at dette her var veldig, det var noe for meg, og jeg følte at jeg uttrykte meg mye bedre etter hvert, mye bedre skriftlig enn muntlig også, og så jeg synes det var, ja, det var for meg så var det en måte å være. Jeg elsket det å lage ting, skape ting, bygge verdena, der jeg hadde kontroll og oversikt og kunne prøve ut ting, lek. For meg, allerede som når jeg gikk på barneskolen, og gikk, så var det en skriving av en slags sånn, en måte å leke på da. På samme måte som mange gutter for eksempel leket med biler eller bygd hus eller sånn. Så jeg skrev allerede mye fra jeg var veldig liten. Og laget en bok. Lita bok på 100 sider, bok og bok da, men da jeg var 10 år, basert på fortellinger som farfaren min fortalt fra sitt eget liv da, som jeg har fortsatt, og som, jeg fikk 500 kroner for, husker jeg på, av han. Og det var veldig sånn viktig for meg allerede da, sånne ting som det her, og jeg oppdaget tidlig den gleda da, og sette ord på ting og den måten å være til stede I verden på, rett og slett. I hvert fall for meg når jeg skriver, så det her det elementet helt sentralt. Det å leke og eksperimentere, og ikke vite hvor jeg skal, ikke legge planer, men bare bygge ting og være I den prosessen, se hvor jeg ender. Det helt ekstraordinært viktig for meg. Og det tror jeg derfor romanene blir litt som de blir også, at det gjerne eksperiment og lek med form som bestemmer hva jeg skal skrive om. Ikke, det ikke sånn at jeg bestemmer meg for at nå skal jeg skrive om klimaproblematikk, for eksempel, som jeg gjorde I begynnelser. Men klimaproblematikken og innholdet kommer etter hvert når jeg begynner å leke med, altså etter at jeg har leket I stund med form og ser at ok, nå det faktisk her temaet her jeg ferdig med å bevege meg inn I. Så sånn sett så leken helt sentral for meg. Og da lek forstått som eksperimentering da, selvfølgelig. Og det å ikke vite ting, men ja, oppdag underveis, rett og slett. Og forfølge alle de ideene og mulighetene og veiene som du får øye på under skriveprosessen da, og som formeksperiment. Ja, det først og fremst formeksperiment og en lek med språk som gjør meg I stand til å få øye på nye måter gjør meg I stand til å få øye på hva jeg egentlig interessert I, holdt jeg bare å si. Jeg har aldri en plan, aldri bestemt meg for på forhånd hva jeg skal skrive om. Et eksempel på det kan være debutromanen min, Skråninga. Den handler jo om en psykisk syk mann som sitter på en institusjon og ser tilbake på et ødelagt liv på mange måter. Men til å begynne på med, da jeg satt meg ned og skrev, så satt jeg kun og improvisert frem noe sånn her. Jeg skrev om en litt ensom student som har flyttet fra en liten by til en større by, en sånn helt en velkjent setting da. Men for å prøve også å illustrere den her ensomheten, kan du si formmessig, språklig, så prøvde jeg å lukke hver enkelt setning inn mellom to punktum. Liksom hermetisere, og det skulle stå da liksom I et forhold til den her ensomheten. Det fungerte ikke I det hele tatt. Men det som skjedde var at med alle de her korte helsetningene så oppstod det et helt sånn et veldig hastig tempo og et veldig monotont språk. Så når jeg leste det jeg hadde gjort så hørte jeg jo med en gang eller følte med en gang at her stemmen til en syk person.
For du får den her nærmest angsten eller paranoiaen som drevet frem av det hurtige språket. Med mye gjentakelse og så videre. Og da gikk jeg tilbake og gjorde om alt innhold, fjernet nesten alt, men brukte det her språket, det her rytmen, til å skrive frem den her syke personen. Og sånn det egentlig jeg jobber hele tiden, så at jeg prøver ut, ja, eksperimenterer med språk og gjerne med form, sånn som jeg gjør I begynnelser. Da. Og oppdager dermed hva det jeg egentlig skal skrive om. Så det har aldri vært sånn at jeg har jo for så vidt prøvd å lagt en plan. Men det var helt tidlig I karrieren, og skjønt ganske fort at jeg kan ikke jobbe på den måten. For det første så det veldig kjedelig, og så har jeg følt liksom at jeg fylt ut I det jeg allerede hadde med språk på et vis. For det andre så blir det for meg veldig sånn lite dynamisk da. Det blir veldig stivt og uttenkt på et vis. Så for meg så det er veldig viktig å ikke ha et fast utgangspunkt, men begynne å leke, rett og slett, og improvisere, og så ser vi hvor prosessen inne. Jeg husker jo når jeg skrev innsirkling, for eksempel, og så hadde etablert det her rammer da, som går ut på at hovedpersonen liksom har mistet hukommelser, og personer blir oppfordret til å skrive brev og gi en hukommelse tilbake. Og jeg hadde skrevet det første stemmen, så skjønte jeg jo, altså, hva skal jeg gjøre med det her videre nå? Jeg skjønte at jeg måtte ha flere stemmer og skrive frem det, men hva som skulle skje, om det her var et hukommelsestap, eller om det var en performance, eller om det var noe helt annet, hadde jeg jo ingen idé om. Og underveis I prosessen så var det mange sånne problemer jeg hadde eksperimentert meg inn I, som jeg ikke hadde noe løsning på I det hele tatt. Og som frustrerte meg litt. Når jeg var ferdig med eneren, så var det nye ting som ventet som jeg ikke ja, visste hvordan jeg skulle løse, og så videre. Så jeg kan bli overrasket definitivt og frustrert. Og det. Men det også en del, det også det som en del av drivkraften. Da. Det en del av gleden med det å skrive. Det at du plutselig blir overrasket over hva det du... Altså over deg selv, det oppdaget nytt landskap, rett og slett. Det kan også være karakterer som jeg skriver frem, som jeg kan bli forundret over at jeg har I meg. For eksempel I innsirkling, altså det her raseriet til en Tom Roger, eller det her melankolin til Silje, eller alle her stemmene som I bøkene, som uttrykke helt forskjellige stemninger og uttrykke helt forskjellige måter å tenke og være til stede I verden på. At alt det der også finnes I meg på et vis. Og at eksperimentering har løftet frem de her stemmene I meg. Det kan jeg bli veldig overrasket over av og til. Og det en sånn... Når det fungerer så det egentlig en sånn dyp tilfredsstillende, vil jeg si. Av det som skjer I bøkene mine hentet fra ting jeg har sett eller suttet og observert. Jeg ikke en sånn... Ja, det veldig mange som tror at jeg en sånn person som sitter og observerer folk og tolker hvordan man med og prøver å bruke det I litteraturen min, men sånn opplever jeg det. Ikke selv I hvert fall. I det hele tatt. Men... Selvfølgelig så henter jeg ting utenomt ifra, og det gjør vi jo alle sammen. Men det må som sagt kling I meg, og så tar jeg utgangspunkt I det. Og henter frem, ved hjelp av språklige virkemidler, da, det her siden ved meg. Spesielt I innsirkling egentlig, men også en roman som bipersoner som ligner litt på innsirkling. Da. Jeg jo en litt sånn dramatisk orientert forfatter I den forstand at jeg går inn I konflikter og lar litteraturen være konfliktdrevet på litt samme måte som man gjør I dramatikken. Da.
det konflikter som driver handlingen fremover og som endrer personene. Og, og det igjen for meg en sånn, ja det den letteste måten å få frem den her dirringen eller intensiteten I teksten som jeg alltid ute etter når jeg skriver. Men også når jeg leser egentlig så jeg veldig glad I den her litt sånn komprimerte, tette, intense kunsten. Og da tror jeg ikke det var litteratur heller, men også musikk og hva som helst. Så jeg veldig på jakt etter den intensiteten. Det tror jeg en side ved det. Og så det jo interessant å se alltid, synes jeg, mennesker I, som litt på bristepunktet, eller der livssituasjonen deres, der ting tespisser seg da. Og så se hvordan man reagerer da. Som du sier, så veldig mange av karakterene mine I en sånn situasjon, ikke minst I innsirkling. Så jeg synes jo det interessant I seg selv. Fordi at det får, I sånne situasjoner, så får man veldig ofte fram, ja, det vises enten nye sider ved det, eller at du viser nesten hvem du egentlig da, eller at du kommer på sporet av en sånn slags kjerne I det som, i den du I personligheten din. Og det jo et viktig tema I innsirkling, altså identitet og identitetskonstruksjon og selvforståelse. Så jeg tror kanskje også det har litt med det å gjøre. Ja, men I innsirkling så det jo også viktig å, fordi at det her hverdagsproblematikken som de I, påvirker måten de husker på. Det var jo, det jo sentralt der, og gjorde at det var interessant. Tidligere, da jeg hadde god tid, da jeg var ung, så leste jeg gjerne brett anlagte romaner som tok lang tid og sånn. Så ble jeg småbarnsfar, og da ble det kortere og kortere. Og I de siste tida så har jeg lest egentlig mest dikt, mest poesi. Jeg en veldig sånn uskolert leser her, og kan veldig lite om det, men jeg har veldig stor glede og nytte av det. Så det egentlig mest poesi det siste, men når det gjelder prosaforfattere, så ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. De jeg alltid trekker frem når jeg snakker om hva som har påvirket min egen diktning og sånn, så det Jon Fosse. Først og fremst hans bruk av musikk og rytmiske virkemidler. Så det Kjell Askildsen, som jeg har lært veldig mye av dialoger. Å skrive dialog og det å få frem den her nerven og intensiteten som jeg nevnte tidligere. Og så det en litt mer ukjent norsk forfatter som heter Thor Ulven, som var veldig viktig for meg, spesielt tidlig I karrieren. Som hadde mye med hans helt den presisjonen han har I språket, nærmest sånn fotografisk språk, var veldig sånn, var en læremester for meg på det området, så jeg prøvde veldig hardt å nærme meg hans måte og hans blikk på, rett og slett. Så det de tre forfatterne jeg tror har betydd mest for forfatterskapet mitt. Men sånn, jeg leser jo selvfølgelig mye annet også, som annerledes, som ikke nødvendigvis har påvirket meg I sterk grad, men jeg egentlig veldig, jeg har sagt tidligere at jeg en ganske dårlig leser egentlig. Fordi at jeg har en sånn tendens til å, når jeg begynner I bok, så blir det litt sånn som, jeg husker Pessoa skrev en gang om det, altså at når han begynte å lese I bok, så tok et ganske fort så tar forfatteren over for leseren, og han begynner å dikte sine egne utganger på det som skjer, og hvis sitter han og tar seg og drømmer seg bort. Og det kjenner jeg meg veldig godt igjen I. Altså, sånn sett så forfatteren tar også veldig tidlig over til meg. Så jeg blir en veldig dårlig leser. Jeg kunne aldri ha vært hverken anmelder eller litteraturviter eller noe sånt. Det merker jeg noen ganger når vi snakker om bøker som vi har lest, jeg og kona mi for eksempel. Så kunne jeg, det nesten som vi ikke har lest samme bok, for at jeg har hengt meg opp I noen helt sånne små ting som jeg har suttet og diktet videre på, eller har blitt veldig viktig for meg da. Mens hun har en helt annen oppfatning av boka som helhet, og ja,